Astrid, du, i fjor så ble du årets nykommer. Nå er du årets spellemann. Hvordan føles det? Det føles... Ja, man skjønner det kanskje ikke helt. Men det føles jo veldig bra. Og litt skummelt. Og det her er jo en kategori hvor man ikke er nominert på forhånd. Hadde du forventet det? Nei, absolutt ikke. Nå vet jeg jo at Marcus og Martinus var den før meg, men jeg har alltid sett på den prisen som en sånn pris... gamle folk får, hvis jeg kan si det, eller at man har gitt ut masse musikk, og så jeg føler jo liksom at det her bare er begynnelsen for meg, så det å få den prisen nå er jo, det er som et stort kompliment, rett og slett. Vi ser jo at du blir veldig emosjonell. Hvor mye betyr det her for deg? Jeg tror bare jeg blir veldig satt ut, og ja, jeg har sagt det tidligere i kveld, men det er liksom bare, man blir så stolt på vegne av alle jeg jobber med, da. For det er så fantastisk fine folk, og de fortjener det like mye om ikke mer enn meg. Og så tror jeg ikke jeg er en sånn veldig... Jeg er ikke en sånn person som er veldig flink til å vise følelser og si til folk at jeg er veldig takknemlig. Så da blir jeg bare veldig rørt når jeg skjønner at nå er mitt øyeblikk til å faktisk si tusen takk. Det er den ene gangen jeg kanskje husker å gjøre det i året, da. Så... Det betyr veldig mye for meg å kunne få, ja, takk alle jeg hadde lyst til. Gratulerer igjen, Astrid. Veldig fortjent. Tusen hjertelig takk.